Kjære alle sammen, nå er 2016 snart historie, og jeg synes det er helt på sin plass for meg å sende en julehilsen til dere ute i skolen. Det vi ser tilbake på for 2016 sin del er jo en formidabel innsats. Jeg er veldig glad for og er veldig fornøyd med å se at resultatene av den innsatsen som legges ned i skolene hver eneste dag bærer sånne frukter som vi ser nå. Vi ser det på veldig mange måter. Nettopp i dag har jeg gått igjennom elevundersøkelsen, og det gleder meg stort å se at vi har sånn fremgang på mange områder, og ikke minst på de viktige områdene som handler om elevenes læring, som handler om elevenes trivsel, som handler om hvordan elevene opplever seg støttet og blir fulgt opp på skolen, og som ikke minst også handler om at det nesten ikke er, altså oppleves mobbing ute i skolen. Det er fantastisk å ha med seg inn i det nye året. Vi ser jo også veldig gode resultater på fraværet som går ned. Vi ser også på gjennomføringsbarometret, for å kalle det for det, at vi har fremgang på gjennomføringen for elevene våre når vi teller de som begynte i 2010. Så ser vi at det jobbes med kvalitet. Det jobbes på veldig mange områder, og også ser vi at elevene sin innsats er stor. Så for meg er det veldig viktig å få lov å sende en hilsen til dere for å si at jeg ser det her, jeg setter pris på det, og jeg er veldig glad og stolt over at all den gode jobbingen som hver eneste dag skjer ute i skolene våre i hele fylket. Nå har jeg nesten besøkt alle skolene, det har jeg også gjort i 2016, og jeg har jo også med selvsyn sett det engasjementet og den innsatsen som legges ned. Jeg møter veldig mange fornøyde elever, og selv om fokuset fortsatt skal være stort på frafallet, på økt gjennomføring, for å jobbe enda bedre med kvalitet, for å jobbe enda hardere med flere læreplasser, som vi også har hatt fremgang på i år, bare for å nevne det, så vet vi at jobben er ikke gjort. Ferdig i hvert fall. Vi har fortsatt mye å jobbe videre med, men jeg ser frem til fortsatt godt arbeid i 2017. Jeg gleder meg til å være med dere videre, og til at vi skal jobbe i lag fremover mot nye mål og mot enda flere resultater for skolen vår, for ungdommene våre, for arbeidslivet vårt og for Nordlandssamfunnet. Så tusen hjertelig takk, fantastisk innsats, veldig godt jobba. Ta en velfortjent juleferie nå, riktig god jul, og så ses vi i 2017.